Kan ikke bare bande inne stedet, da? Nei, men det en annen inngang også. Det er faen meg brutalt, ass. Vi blir stompet, er vi ikke det? Vi må vende litt, sånn. Ja, det har nok vunnet, men det ligger 100 points foran oss bare. Vi får se så jævla mye poeng vi får. Det faen meg bedre å få syk. What the fuck? Fuck av medikken der. Fuck alle medikks. Ja, men den skitten der, jeg har fått den ned til sånn 12 HP hver jævla gang. Hadde bare sett deg ned som fuck av medikken.